Jawel. Grand Prix og semifinale på Røde Sjøhus. Applaus, applaus! Det vi skal gjøre i dag, det er å finne frem til fem stykk som skal gå videre til en finale som er på Sjøhus her om 14 dager. Det er fortsatt ledig stoler for de som sitter litt langt vekke. Og jeg vil også nevne det at når melodiene blir framført, så vil vi ha litt ro i systemet. Og uansett hvor god eller dårlig og hvordan godt det går med artisterne, så braker applausen løs i det øyeblikket de er ferdige med låten. En artig liten kar på benk nummer tre. Når det gjelder par av dette opplegget her, så vil jeg bare si det at juryen som sitter framfor miksepulten der bak, det består av Inge Enoksen. Skal vi gi applaus? Han har jo til og med skrevet vel en melodi som vant hele den norske Grand Prix for noen år siden. Når dine, nei, hva er det? Når venners nærhet blir til en trussel. Var det ikke sånn? Det var bra, den. Jeg synes teksten var god, men den har ikke han lagt. Han som sitter på siden i midten der, en stram ung herremann med liksom det som tilhører en god aften. En kar som heter Øyvind Loven fra Radio 1. Applaus! Her i salen som allerede ikke har fulgt ut stemmeseddelen. Det er vel en del som... Så han på hjørnet der, han heter Kjetil Sønderland, og han tror ikke selger plater og sånt på Fona. Ja! Kus og stilig. Ja vel! Skal vi se. Stemmesedlene skal dere levere inn til slutt, og da foreslår jeg at en mann eller en person på hvert bord skal sitte med deg, skal jeg stige rundt og innhente dem. Og systemet fungerer som så at de tre dommerne der har egne vurderinger, selv om de samtaler litt, slik at han Inge Enoksen der, han gir den melodien som han synes det best, den får 10 poeng. Melodi nummer 2, den gir han 8 poeng, 7 poeng, 6 poeng, og så videre nedover. Og det når det gjelder publikum sine stemmer, den låten som får mest stemmer, får 10 poeng, den som får nest mest får 8, resten kan du? Bra. Og da han kan det, da bør alle andre kunne det. Vi skal gå litt, som sjå, men det var flere ting vi skal huske på i farten her. Sponsorer og sånne ting må vi alltid huske på. Uten 50-lappen ifra Fokusbank, så hadde vi aldri kunnet gjennomført dette arrangementet. Nei, der står jo litt sånn sponsorer. Sagevik Musikk, Fona og så videre. Det er selvsagt svært viktig det ordet. Det er de gutter som i NRK og sånn, de kan alt dette på rams. Det er derfor jeg ikke har fått jobb i NRK etter et utallige søknader. Melodi A skal vi begynne med nå. Den heter altså Can't Say Stop. Artist, ja, komponist Georg Værvik. Vil du, Georg, komme frem? Så vil du ta bløst han, Georg. Han kommer der. Gå på scenen, Georg, og så gjør du det klar. Og så skal de få komme med resten av folket. Det er Arne Hansson på gitar, det er Carl Tønnesen på piano, Monica Ness, ja, det husker danser litt her, og Astrid Larsen på sang. Når det gjelder denne melodien, så er den skreven til hun som danser. Det synes jeg var fantastisk søtt og fint. Har du noe med han å gjøre sånn? Det akkurat at de begynte med dans, sikkert en sånn. Og så satt det resten av kvelden. Ja vel, vi skal gi øyre til melodi A. Altså, can't say stop! Vær så god. Kom her! Det er din Grand Prix her! Kom igjen! Fram og fett!
no brakes on. Tusen, tusen takk. En god applaus til Georg Vervik og hans gjeng. Mens jeg rydder litt på scenen, så må vi fortelle dem at kvelden jo todelt. Det vil jo da bli musikk på rekke av rad her, og så skal vi ha litt en liten opptelling og litt sånne ting. Og så blir det dans og show og hei. Er det halv to vi har lov å ha åpent i Stavanger på denne plassen? Er ikke det? Det styrer ikke reglene, styrer ikke med. I alle fall, mens disse gutta her nå, det varierer jo litt. Stort sett så vil jo artisterne her bruke det husorkestret som vi har. Det skal vi prøve å få presentert. Kan vi være litt rolig litt engang mens dette pågår? Der bak i baren begynner stemningen å bli unormalt høy. Det minner meg faktisk om den første gangen jeg selv var dritings. Vi kan ta en liten presentasjon av gjengen som med her. Når Georg Vervik og gutta putter alt utstyret i en bærepåse og putter det i bilen og kjører. Ikke gi meg enda, får jeg håpe. Du skal være med og lage litt fest ut av kvelden. Låt B. Så skal vi ta litt for musikerne her. Skal dere kikke litt opp, gutter? Mens de stemmer bassgitarer og sånne ting. Vi har på trommer her Roy Henry Hansen. Skal vi ha applaus? Og han er den som har gjort absolutt mest for å få dette arrangementet. Det er han som er sjefen for dette her. Eller sammen på piano der. Svigermors drøm fra Sandøy er med en kar som heter Jørgen Skeie. Applausen runge. Så har vi en som skal være med oss og kora. En som aldri har fått plass hos frisøren. Reinhard Thoresen. Applaus. Og så har vi en gitarrist bak der i røde flotte dressjakka. Jon Ørnes. Og så har vi på bass, han stemmer febrilsk den femstrengsgitaren sin. Det er boksen som avgjør tonene. Det er Kjetil Ulland. En trivelig gjeng. Ikke spesielt god å spille, men det er det beste du får tak i på dette tida våre. Melodi B på kanten av stupet. Og han som har både skrevet tekst og melodi, han som skal synge dette her, han står på hjørnet her og lurer. Han heter... Ja, men Terje. Terje har en... Hvem er det som liksom i utgangspunktet stemmer på Terje? Ja, det er bare... Ja, det er bare... Jeg har sagt til dem at de må vente med å levere en stemmesettel til vi i hvert fall har spilt. Det er alle har spilt i det minste. Ja vel, Terje, er du klar? Ja! På kanten av stupet, du tar sjansen nå. Klart. Ja, klart. Vær så god, Terje Johnson! Står her på kanten av stupen og vet ikke hva jeg skal gjøre. Er så fortvilet av redsel.
Og vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg er så fortvilet, vet du. Tusen takk. Det var Terje Johnsen. Gi en god applaus med hans kompanjonger. Det var gode greier, Terje. Det var gode greier at du kom deg under den kanten av den stupet. Ja vel, vi skal gå videre med, og vi kommer frem til melodi nummer C. Det går radikt unda her. De danserne som NRK og TV2 bruker, de har vi dessverre ikke fått tak i. De er opptatt, så det er Terje han gjorde så godt han kunne. Ja vel, de som skal være med på melodi C, som heter Keep Your Distance, som det står her, det er komponist Tom E. Veum. Og artister, det er Linn Therese Lode og Anette Skjæveland. Anette Skjæveland, er det hun som driver skyskyting fra? Nei. Nei, da, det er ikke hun. Det er ikke hun. I alle fall, tekst er ord med Tom E. Veum, som det står her. Skal dere komme frem til meg? Der var dere jo! Der var dere. Ja vel, Tom, det var artisterne er på plass. Og fotograferne har dere greit utsyn og alt det gode greia. Ja vel, skal vi se. Keep your distance. Dette skal bli spennende. Og spesielt på dansen etterpå så blir det koselikt her. Ja. Sikkert, tenker hun, når vi må hjem og se Donald Duck-video så det er lekt inn for kvelden. Det blir jo trevligt. Ja vel, dere er ikke nervøse? Nei. Ikke det. Står litt sånn. Ja vel, med musikerne her bak, de er klar. De stoler fullt og helt på dere, for de har ikke øvd så mye på låten. Nei, hvis de ikke sier det til deg da. Ja vel, i alle fall, melodi sier Keep Your Distance. Vær så god! Don't you dare, don't you dare.
Kjempeapplaus, kjempeapplaus og gode klemmer. Det var vel fortjent. Jeg sier bare det, hvorfor sender vi ikke en av disse låtene til den internasjonale finalen? Hæ? Det hadde vært saker det. Neste år så får vi det kanskje det. Ja, altså, nå er vi kommet allerede frem til melodi D for David. Og når det gjelder dette med norsk og engelsk og tekster, dere legger jo merke til at det varierer litt grann. Det har vi gjort i år, fordi at vi ante jo ikke hvor mange som ville melde seg på hvis det for eksempel var bare norsk. Hovedpoenget med dette her er jo at folk som skriver musikk skal få lov å komme seg ut og bidra litt. Og derfor er det også lagt semifinaler, slik at på neste lørdag på Karmøy så er det nye 10 melodier fra Nordfylket som møtes på Café Marizzo på Åkrehamn og skal gjøre noe akkurat det samme. De 5 beste fra hver plass blir med på sjøhuset lørdag den 30. Så da må dere bli med. I alle fall, melodi det er Bare en drøm. Komponist Erling Jensen. Der er en god gjeng derifra. Det er bra. Og så er det blitt liten forandring på papiret. Det er nemlig at artisten heter ikke Toril Lund. Hun heter Jeanette, var det det? Jeanette. Molde, Rosenborg 2-2. Vær så god, Janett. Og han Erling Jensen, han har også skrevet teksten. Så nå, Janett. Og hvor er det Janett og denne gjengen her kom ifra? Ja, jeg kommer fra Rennesøy. Og Erling og disse her? Ja, de bor på Hundvåg. De bor på Hundvåg, men de får allikevel bli med her. Det synes jeg var koselig. Ja vel. Da er vi klar, stemmesedlene er utfylt, og vi er klar til å levere inn. Ja vel, da skal vi altså få lov oss å si til Jeanette at vi sier bare tvi-tvi. Musikerne har, jeg tror de har øvd på den låten her en gang før, så det går nok bra. Vær så god, Jeanette, og med din Bare en drøm. Så jeg kan si at jeg er glad i det.
Tusen takk til Janett Molde. Og hvis dere er noen fra Jørpeland, så kan dere si at helsa de der. Vi skal ta melodi E. Det er altså låt nummer 5 i alfabetet. Og der har vi en komponist som heter Ove Årtun. Er han i nærheten? Han kommer der. Han kommer der, og han Ove, han er listen i denne melodien, og han har skrevet teksten. Og han skal spille gitar. Han gir seg klar. For å teste litt om det fungerer, det er for andre som skal bruke dette. Ove, hvor er det du kom ifra? Ja, jeg kommer fra Stavanger, men opprinnelig fra Sauda. Fra Sauda? Hvor mange, hvor er backing-gjengen, fanklubben, er det der? Ja, det er... La meg få holde deg til ben, så du kan føle hva jeg synes om det. Kobla oss dansa sammen så til, at våre kropper føles som ben. Dans med meg, dans med meg. Til, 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 til. Ove Årtun, tusen takk skal du ha. Dans med meg.
Og vi har en jente som står ute til venstre for dere her. Og venter spent. Hun heter altså så mye som Linda Josdal. Og kommer fra Ålgård. Så hun skal få lov å komme inn. Skal vi gi litt applaus? Vær så god, Linda Josdal. Og hun tar melodien My Dream! Yeah! Vær så god. Ja, Linda, takk skal du ha. God applaus har du fått. Vi skal gå videre på direkten her, så vi får... det blir litt spennende. Det nærmer seg jo faktisk litt avstemming og litt juryarbeid og litt premier og litt sånne ting. Det var altså melodi F. Vi går videre på melodi G. Når det gjelder stemmesedlen, så skal dere skrive bare den bokstaven på den melodien som dere vil ha, så skriver deres navn nederst. Der som det står navn, så er det dere som stemmer som skal skrive inn der. Ja vel, vi skal få en melodi G som heter Jeg får det ikke til, men det har vi tydeligvis gjort. Komponisten er Bjørn Larsen.
Gi applaus til Bjørn Larsen. Bjørn, sitter han baki der? Nei. Han, han her en plass? Ja, han står her. Han står bak meg. Han allerede kommet på... Ja, det har vi de gutta. Det har vi gutta. Hvor det den gjengen der kom ifra? De kommer fra Forsand. De kommer fra Forsand, du! Stilig! Og Strand. Det blir et saftigt narspil på Forsand I kveld. Ja vel! Det var han, og så har han med seg han Johnny. Der borte skal vi da bli for Johnny, Johnny Kløv, som det står her. Han skal, han skal spille på en japaner. Helt sikkert. Ja vel, altså, jeg får det ikke til, Bjørn. Vær så god, Mia, og applaus til melodiene. Jeg får det ikke til! En fantastisk stemning for melodien. Jeg får det ikke til. Takk skal dere ha. Det var Bjørn Larsen, og det var Johnny Kløv. Forsandsgjengen I stor stemning I dag. Det blir et godt stykke politiarbeid ut på Notto når det gjengen der skal hjem. Sin egen bil. Det sånn de pleier å gjøre det. Da fortsetter de med det selv om de reiser til byen.
Vi kommer fram till melodi H, I got the power. Och det är melodi som är komponerat av Tom Evm, står det här. Och artisten, det var ett plötsligt litet namn som heter Close Enough. Det får vara gott nog. Och det var han. Det var alltså Tom. Det var... Där har vi Tom. Och där har vi Ola. Ja väl Tom, du ska få lov oss. Hvor är det du kom ifrån? Sri Lanka. Sri Lanka. Orsta, nästan Kvärnland. Nästan Kvärnland, det får vara gott nog. Det får vara gott nog. Men kanske vi börjar förändra på det nu. I got the power. Och det var alltså melodi H. Det börjar närma sig slutet som vi ska följa gott med nu på de tre sista melodierna. Så vi får ge en sån en rättfärdig dom som möjligt. Detta med melodi Grand Prix och konkurrens och vem som har den bästa melodin och sån är ju inte alltid så lätt att säga. Men vi försöker i alla fall så gott vi kan. Varsågod, melodi H, I got the power. Jag tror teknikerna stort sett. Han må fordyre gitaren, har han ligger mas om sånne bagateller som det er nå da. Det burde jo være helt utenfor. Det er jo ingen på fjernsyn og sånt, det er jo ingen som tilkobler instrumenter lenger i dag. Så altså, det plutselig skal skje her, det var noe helt unødvendig. Ned med gain. Mindre monitor. Mindre monitor på beskjed. Det høres bra ut, han nikker fornøyd her borte, så da setter vi i gang. Vær så god! I got the power, I got the power.
I got the power, Tom og, og kompisen. Ja vel, takk skal dere ha. Det var svingte som er kula her. Og det vi enige med en gang at det ikke så, det blir ikke spesielt lett å finne hvis du skal være nøytral, da, som ironen for eksempel juryen skal være. Det ikke så helt enkelt å prøve å skille alt dette her. Det helt klart. I alle fall, Melodi I, som det neste siste av bidraget. April om 14 dager så blir det finale. Hjertelig velkommen her. Vi skal svinge oss til dansemusikk da og, som vi skal senere I kveld. En melodi som heter Åpne kort. Og den som har komponert, denne melodien heter Otto Olsen. Han har også gjort teksten. Og den som skal framføre dette her heter Eivind Bilstad. Eivind rundt hjørnet her? Han på vei her. Og han har tatt med seg deler av fansen. Nei. Og har korejenta med seg. Kjersti Elin Drageseth heter hun. Og Otto, hvor det dere kom ifra? Stavanger og Omegn. Stavanger og Omegn. 40 I 17? Nei. Ja, noe sånn. Fra 40-0 til 40-40 eller noe sånt. Skikkelig siddis, han sier med det. Ja vel, vi skal I hvert fall gi de sjansen til oss å framføre sitt bidrag. Publikum har vært alle tiders til nå. Vi applauderer vilt og hyler og brøler, spesielt der borte I ruskende stagegallene. Det visste vi for så vidt på forhånd. I alle fall, åpne kort. Vær så god. Till dagarna som går
solen går mot rå. Velfortjent applaus til melodien Åpne kort med Otto Olsen som tekstforfatter og komponist. Ja vel, vi skal ha den siste melodien før vi avgir stemmer. Og da vil jeg bare si til dere som sitter på disse stolene her, vi vil svært gjerne at dere tar dem med dere og plasserer så godt som dere kan bort i hjørnet der, så slipper vi å rydde, for vi vil gjerne ha dansegulv så fort som mulig. I alle fall, og når det gjelder stemmesedlene, så sanker dere deg inn på et bord, eller en gjeng, og så skal vi komme rundt, et par av gutta her skal bli med rundt, og samle inn de som får sette i gang opptellingen så fort som mulig, og at vi besøker baren og gjør det unda før premieutdeling og resultatservice, så det heter på tippespråket. Melodi J eller J, så de sier så fint, en melodi som heter Lev i dag. Og når det gjelder komponist, så burde det kanskje i Grand Prix-sammenheng stått Rolf Løveland, men det står Rolf E. Brådland. Og det får være godt nok. Helt sikkert. Og artisten heter også Rolf Brådland, og teksten er også skrevet av han Rolf. Hvor er du hen, Rolf? Er han på vei her til? Der kommer Rolf. Hjertelig velkommen. En solid støtte. De har reist seg der borte nå. Fra seg av begeistring og levende lys og hele bakken. Sånn skal det være. Det er flott. Ja vel, Rolf, du skal ha lykke til når du setter i gang melodien Lev i dag. Vær så god.
Jeg sier tusen takk, melodien Lev Dag. Ja, det var god applaus, det var velfortjent. Tusen takk skal du ha for innsatsen. Da tar vi gjerne med oss stolene og plasserer de borte i hjørnet det som er der. Forsyn dere i baren, men i alle fall gjør klar til den stemmesedlen, og den kan dere rive av som dere ser. Så beholder dere den, og så skal vi komme rundt så snart som mulig. Og samla inn deg, og så skal vi ta, og så, om ikke så lenge, rope opp deg som skal ha for noe litt premiering og sånne ting. Da kan vi få litt musikk i mellomtiden, Gudbjørne, så vi får... Jeg liker at alle som har deltatt, enten skrevet melodi, framført melodien, eller skrevet teksten, kommer fram på gulvet her. Alle de på gulvet som har bidratt, god applaus til de, ja. Så trekker vi litt grann vekk fra scenen, litt grann nedover langs veggen eller et eller annet, slik at de kan få se. Ok. Litt langs siden og kanskje langs veggene her, slik at de tilbake kan få lov å se mest mulig. Og han Reinhardt må se til å innfinne seg på scenen umiddelbart. Ellers så kommer jeg til å knuse skallen på han. Det var... Ja vel, nå har jeg fått papirlappen fra juryen der de har telt opp publikum sine stemmer og så videre. Og jeg har enda ikke sett på hvordan det ligger an her. Men det gjør vi nå. Det vi gjør det er at blomsterpiken er klar. Aldri har jeg blomsterpiken hatt lengre og finere hår enn den utgaven der. Og i dag så må du jo nesten kle av dem for å vite hva du kan skjønne det går i. Så vi ser. Her står det forskjellige tal, ja. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal ta og få opp nummer 5, 4, 3, 2, 1. Og så blir det ikke også videre. Men de andre, de fem første går altså videre til finalen på sjøhuset 30. april. Jeg håper dere alle blir med da, uansett om vi går videre eller ikke. Kommer her. Og de fem som ikke går videre skal likevel få komponisten, skal få en blomst. Og alle som har deltatt får en t-skjorta fra Tau Ringnes. Det passer godt ut på kvelden. Ok, skal vi se. Altså den som ble nummer 5, det var Melodi. Melodi er, som heter Dans med meg med Ove Årtun. Applaus til Ove. Han kommer her. Du, Ove, skal få gå opp på scenen, og så skal du få deg en T-skjorta. Opprinnelig til fra Sudan, Ove. Han er i alle fall hjertelig velkommen til finalen. Det var den dansmegelåten. Så skal vi ta den melodien som ble nummer 4. Det var melodi Lev i dag. Med han Rolf Brodland, som har både skrevet tekst og melodi, Rolf. Du skal få deg en t-skjorta, og du skal få litt mer. Du er velkommen til
Og jeg holder på å glemme en liten ting som Ove og Rolf skal få. Det et gavekort på telefonen. Jeg tror det 500 kroner. Du får ganske mange Sputnik-plater for 500 kroner. I dag får vel hele samlingen, vil jeg tro, for halvparten. Skal vi se, og så vi kommet fram til bronsemedalje i disse OL-tider. Nummer 3, skal vi se. Det en melodi som heter... Nei, Johan, det var ingen melodier som heter B. Melodi H, I Got The Power! Det var altså, du skal opp og få deg et t-shirt og en blomst til komponisten. Og det var altså... Tom Veum, og det var altså Ken Brun Olsen. Var det ikke det stod? Jo, begge to var på plass. Ken Brun Olsen han skal få. Han må få seg et t-shirt. Det passer akkurat til deg. En god applaus til deg. Velkommen tilbake lørdag den 30. I Got The Power. Og så vi kommet fram til altså andreplassen. Og det blitt, hva tror dere? Det var en liten ting som jeg har glemt. Jeg har glemt gavekortet til komponisten. 500 kroner hos Fona kan du gå og kjøpe deg plater for. Ja vel! Det var C som ble tippet. Nei, det var... Det var det for David og staves med Å som i loff. Nummer 2 ble Melodi B på kanten av stupet med Terje Jonsen. Nei, vær så god. Og han har med seg sin kompanjong. Terje får blomster i t-skjorta og stiller her neste lørdag om 14 dager med nyfine stemme. Og det var helt sikkert veldig fortjent. Og så vi kommet... Ja, Terje! Dette evindelige kortet her, altså. Det, jeg hadde tenkt å lure om deg etter meg selv. Vær så god, Terje. Det må kunne ha gått og gå sikkert noen gamle hårrekkplater eller sånt på taket. Du har hima i høft da. Ja vel, skal vi se. Og så det altså den som ble nummer 1. Det tippet C. Ja, ja, det det meste sant. Skal vi se altså den som vant semifinalen i dag og går videre til... til altså finalen med store forhåpninger, sannsynligvis. Det altså melodi i, og det var Åpne kort med Otto Olsen. Vers Otto Olsen. Han Otto Olsen, komponisten, står her. Det blomster, og det t-skjorter til han. Og de som framførte dette her skal få, her, Otto, du skal få et gavekort, og det på 1000 kroner ifra Fona. Så nå kan du gjøre all slags. Ja, dere skal forstå lite grann, og trekk dere litt tilbake, for vi skal høre den melodien en gang til. Jeg vil at de andre som nå ikke har gått videre, komponisten skal få blomster, og de andre som deltok skal få t-skjorter. Vær så god og entra podiet, alle mann. Stig på, stig på. De som har vært med... De som har vært med og ikke gått videre i denne omgang, de får t-skjorter, og komponisten han sørger for å få blomster. Ja, det var... Det litt artig med Grand Prix. Vi vet liksom aldri helt hvem som... Vi har sittet hjemme mange ganger på den norske Grand Prixen internasjonalt og hatt våre vinnere. Og så har de blitt nummer 16, eller nummer 1, eller nummer 10. I alle fall dette med å dømme musikk er alltid litt spesielt. I alle fall så går de videre, slik at finalen jo lørdag den 30. Da får de konkurranse av 5 melodier fra Nordfylket. Og mens denne gjengen her forsyner seg, så skal vi gjøre klar til melodien som vant. Otto Olsens melodi åpner kort. Og rett etterpå så skal vi komme i gang med dansemusikken. Toppen 5 minutter, så vi klar.
Og så skal vi høre etter bitte litt grann til før vi tar melodien. Dere, vi setter stor pris på, vi vil gjerne takke spesielt Sagevik Musikk, som har gitt oss noen fantastiske premier og vært svært positiv i oppbacking av arrangementet. Det gjelder Fona, og det gjelder Ringnes, og det gjelder Robertino, og alle dere som har sendt inn bidrag. Til neste år skal vi prøve å få dette arrangementet en gang til. Så vi vil gjerne at alle dere er våkne, at vi kanskje på samme tid til neste år kan prøve å ha en ny omgang med Grand Prix. Og så har vi en liten ting, vi har trukket ut en av de som har stemt her, og det er Jan Larsen. Kan du komme fram? Jan Larsen, han sitter visst borti her en plass. Du, Jan, skal få deg et t-skjorta her. Du forsyner deg selv av et t-skjorta, eller hun bidrar hun med premieutdeling. Det var den t-skjorta. Takk skal du ha, Jan. Takk for besøket. Vi skal svinge oss godt etterpå. Ja vel! Da er vi bare klar for oss å presentere melodien en gang til. Og etterpå så blir det dans. Vær så god! Jeg lover å danse etter denne også. Over my
Tusen takk til dere har, og tusen takk til et kjempeflott orkester. Da vi klar til dans.